Hei, da skal jeg prøve å vise dere hvordan dere kan løse oppgaven med trestemmig sats. Da er altså oppgaven at dere i første vers så skal dere skrive for trestemmig for koret her. Og i andre vers skal dere skrive trestemmig sats for fløyte, klarinett og klarinett. Jeg begynner å vise dere litt med koret først. Jo, da kan det være lurt å bruke keyboardet her, og det er lurt å trykke på den, toggle note and chords, sånn at disse pilene vises. For da kan dere nemlig klikke på noter dere skal begynne med, og så tar dere og så legger på trestemt under melodien. Husk at alle stemmene som skrives skal være under melodistemmen. Og jeg viser da først. Når du skal skrive under en C her, så vil det være naturlig å komme med G og E. Da trykker jeg på en G, og så trykker jeg på tasten D, som er jo E. Sånn. Og så bruker jeg piltasten og kommer meg videre til G-en der. Og da trykker jeg på D og A, altså det vil si på tastaturet mitt, og så blir det E og C. Dere ser det her. Her ser dere alle tre tonene nå. Så hvordan skal vi gjøre det da med den A-en her, for den hører jo ikke med i C-dur. Da kan dere gjøre det på flere måter. Dere kan, for den A-en er jo på veldig kort tid, så da har det ikke så mye å si hva slags tone, da gjør det ikke noen der dissonerende toner under. Men en måte å gjøre det på er også å safe og la det være veldig tydelig i C-dur gjennom hele veien. Da trykker dere på altså få med dere en E og en C under, og så tilsvarende på neste. Det er litt kjedelig, for da må jo altstemmen og den, eller annensopran og altstemmen synge samme tone hele veien. Det går helt greit, men man kan ta opp den midterste tonen til en F der. Da vil det jo være egentlig en F-dur-treklang her, men det går fint siden det er på tung, siden det er på lett, veldig lett taktdel. Jeg kan prøve å spille det. Ja, man hører nesten ikke den vendingen, men det er litt morsommere å synge en sånn vending. Så er det her da. Da er det F, og tilsvarende kan vi gjøre her nå. Da kan vi ta og så legge en C under F-en, for det er jo C-dur det dreier seg om fortsatt. Og så ville det vært naturlig å legge en G. Da må vi trykke på oktavknappen, og det er Z-en for å komme ned. Oi, så nå trykte kom jeg bort inn en gang for mye. Og så skulle det vært naturlig å trykke en G. Det dere kan gjøre, dere kan også trykke på en A. Da blir det egentlig en sånn veksling mellom C-dur og F-dur her. Og det klinger ganske fint. Og det er på veldig lett tid, sånn at det funker bra. Og her, men på tung tid her, så er det C-dur, og da må man passe på å få med seg C-en. I og med at jeg nå er i oktaven under C4 her, så må jeg trykke på tastaturet, så må jeg trykke på en K. Og så trykker jeg på G. Åh, kommer jeg borti mye. Så går jeg til neste tone, og da vil jeg rett og slett ha trykket på en K igjen, og så det vil si C. Og så en A for å få den, for å få litt bevegelse i den underste stemmen i hvert fall. Så går jeg til neste, og der må det være C, for det er tung tid. Og da trykker jeg på oktavknappen, så jeg kommer opp, det er en X. Og så trykker jeg på D og A-knappene, som er E og C. Ja, jeg kan prøve litt videre. Da skal jeg legge til G og E under. Vi er fortsatt i C-dur. Og her er vi i G-dur, og da må vi passe på å skifte toner. Da er det en H som er på toppen, og da må vi legge G
og det under. Og så, hva skal vi da legge her? Da vil jeg lagt G-dur, eller en G der. Man kunne ha fortsatt holdt den D-en sånn, men man kan liksom godt ta opp en til en E der. Da blir det jo en slags C-dur her på kort tid, og det klinger veldig fint når det, når man hører det. Så går man til neste, og der må det være, der er det lang tone, i hvert fall en fjerdedel. Da må det være H og G. Så er det den tonen der som er litt lang, så den vil jeg nok ha. Da vi kan ikke legge H der, sånn at det blir, det låter ikke fint. Men vi kan legge en, vi later som den C-en er H-en i G-dur, og så legger vi en G under. Og så vil jeg nok lagt kanskje en D under, for å markere at det fortsatt er G-dur, selv om det er en dissonerende tone på toppen der. En dissonerende tone betyr en akkordfremmed tone da. Så går vi videre, og her må vi passe på, der er det en H på toppen, da må vi ha en G-dur. Sånn. Og så er det selvfølgelig da C-dur. Da har jeg tatt første linja. For å kunne skrive noen fills i fløyte og klarinett, så må dere bruke de lange tonene her da. Da kan det komme et eller annet. Og da må dere passe på at fløyta gjerne ligger, klinger best fra tostrøken C til trestrøken E, sånn at dere legger den opp. Klarinetten klarer seg, kan fint gå opp i samme leie. Og da må dere finne på en melodi som funker fint akkurat i det leier som dere sa stopper der. For det skjer jo så innmari mye i melodien her, så at dere har egentlig bare mulighet til å gi fills der og der. Men vi kan gå litt videre nå, så kan vi si at dere har forstått hvordan man kan legge trestemmig sats. Ja, jeg har skrevet noe her fra før, ja. Det som kan være lurt da, det er også, eller det jeg vil ha gjort da, for å legge trestemmig sats da på andre verset, med fløyter og klarinetter, det er egentlig bare å kopiere hele stemmen her. Nå tar jeg bare biter av den, siden, i og med at jeg ikke har tatt alt ferdig. Og så gjør jeg sånn. Nei, skal jeg se. Hvordan gjør jeg da? Å, nå tuller jeg. Tar sånn og sånn. Og så går jeg bort dit. Og så holder jeg nede alt-tasten, og så klikker der. Ja, og så vil jeg ta vekk akkorden og sånne ting. Og det man kan gjøre da, det er så markere området. Trykke på filter. Og så filter lyrics først, og trykker delete. Da får vi vekk det, og så tar vi filter chord symbols, og trykker delete. Så er de borte også. Så vil jeg tatt alle disse stemmene en oktav opp. Da trykker jeg control pil opp, og da får jeg de opp. Og så er det morsomme nå. Det er nemlig at dere kan bare rett og slett velge hele området her nå. Og jeg ville jo gjort det på hele området helt til slutt, men nå har jeg ikke laget alt til slutt. Og så ville jeg rett og slett ta trykk, skal vi se, Ctrl C først, Ctrl Copy, og så er det vel Ctrl Shift V. Og så bruker explode-funksjonen. Og så trykker explode. Og plutselig så har vi stemmene for
laget for, arrangert ut for fløyte, klarinett og klarinett. Vi kan se her nå hvordan det klinger. Og da, i og med at det bare skal være instrumentalvers da, så vil jeg tatt vekk melodistemmen som er der. Skal vi se hvordan vi gjør det? Jo, vi bruker delete-knappen da. Så får vi det vekk på hele. Sånn at det bare er instrumentene som klinger på det siste. Det låter, bruker å låte ganske fint med trestemmig sats. Og det er en fin teknikk å bruke både til fills og til... Og til å lage, ja, til å lage fine korssatser med. Vel, da tenker jeg dere har fått litt tips.